Nå skal vi lage endelokka, og på samme måte som vi lager bondkassa, så må vi se på de største målene, og dette største målet 190 ganger 95. Skal vi da knekke opp tre sider i motsetning til to sider på bondkassa. Og for å gjøre det, så må vi bruke høydriseren igjen, og så må vi stille en riktig mål. Og det riktige målet her sånn, ta 95 og trekke for 74, og da får vi 21 mm, og da setter vi høydriseren på 21 mm, og så risser vi disse rissa her sånn. Og da ser vi at når vi ferdig med risse her nå, så ser endeplatene ser slik ut. Det vi må gjøre nå, det så klippe de små firkantene vi har i hjørnet, eller så klarer vi ikke å knekke opp de kantene vi interessert i. Og for å gjøre det, så trenger vi en blekksaks. Sånn, og så begynner vi å klippe forsiktig inn med sånn. Og så stopper vi når vi kommer ned i hjørnet der. Så snur vi plata vår, og så gjør vi det fra motsatt side. Passer på treffer streken der, og så klipper vi forsiktig inn, og så tar vi spissen helt inn i hjørnet der. Så tar vi bare sånn, og så brekker vi litt forsiktig sånn. Og her lønner seg å knekke den første langsiden først. Strammer. Hold mange. Tar tak. Knekker opp. Kontroll på vinkelen. Ser greit ut. For ikke å knekke den kanten her nå, så plasserer vi den helt ute i siden der, og den kanten på utsiden av overvangen der. Og så knekker vi opp. Før vi knekker opp den andre kanten, den korte kanten, så prøver vi da endelokket i kassa, for å se om det plass til det andre endelokket. For da å knekke opp den andre siden, så må jeg plassere endelokket mitt på motsatt side i knekka. Så tar jeg tak her, og så bøyer jeg opp, og stopper den når den peker rett opp. Hvis dere så uheldig at dere knekker mer enn 90 grader, så tar dere hendene deres slik, og så bøyer vi den forsiktig tilbake til 90 grader, mens den står fast i knekka, slik. Da prøver vi endelokket i kassa vår, og så plasserer vi den slik. Og nå er vi da klar til å punktsveise endelokket fast til bondkassa. Så det vi gjør da, at vi setter endelokket inn på det skal være, tre kassa vår siden der, og så trykker vi litt rodene mot hverandre, slik at vi låser endelokket fast til bondkassa. Jeg kjenner med fingeren langs bånd her nå, så kjenner jeg at bondkassa, eller sidelokket, står rett i forhold til bondkassa. Så trekker vi pedalen i bånd. Fester vi den i toppen her oppe, da gjør vi på samme måte vi gjør i bånd, og så kjenner vi litt med fingeren, at den ligger akkurat der den skal være. Så gjør vi samme på motsatt side, og så setter vi to punkter til i bånd, og ett punkt i bånd der.